Havneblad i den 3. Lindesnes, Bergen og Hanne Engevik. Boken inneholder opplysninger om ca. 300 havner og fortøyningsplasser langs strekningen Lindesnes-Bergen. Havnerne er fotografert fra luften, slik at man får et godt inntrykk av innseilingsforholdene på stedet. Kartskisser over de aktuelle havnene viser hvor fortøyningsplasser og eventuelle grunner ligger. I tillegg finner du informasjon om lokale strender, spisesteder, sanitæranlegg med mer. For å lese mer om boken, klikk linken under.